See her how she flies. Golden sails cross the sky. Close enough to touch. But careful if you try. Warm as gold. The moon's a harsh mistress. Nå kommer Martin nå. Nå kommer Martin nå. The moon can be so cold. Ja, yes. I fell out of her heart. I fell down on my face. I tripped and missed my star. I fell and I fell alone. Call your Hva heter du? Edvard. Hei, Edvard. Hvor gammel er du? 19 år. 19 år, ja. Etter å være 19 år gammel, så synger du den låta som du er 5 ganger 19 år. Det er så mye skjer. Da begynner ofte stemmen å briste. Ikke sant? Nei, men altså, det skjer så mye. Måten du synger den låta på, måten du formidler den teksten på, det er altså, helt hinsides. Det var dritbra. Tusen takk. Men du har så flott timing også. Jo, tusen takk. Ja, nei, vær så god. Ja. Det er egentlig jeg som sier takk. Det er, med den klangen du har i stemmen og måten den bærer på. Det er jo mange, mange steder å gå, men du har et veldig utgangspunkt, rett og slett. Har du stått mye på scenen før? Jeg har jo en viss erfaring, kan man si. Nede på operan her. Jeg sang på operan da jeg var 15 år gammel. Oh, ja, okay. Gjorde du det? Jeg har vært på operan, og så har jeg vært liksom på en fin pub i Skien også. Så jeg har liksom... da du begynte å synge, så trodde jeg Morten hadde snek seg ut her opp. Og... Altså... Jeg har aldri sunget sånn. Det jeg mener er at det aller ytterste er en kompliment. Og at du sang så profesjonelt og ektefølt. At jeg trodde det var noen med mye mer erfaring enn en 19-åring som sto der. Tusen takk igjen. Kjære deg, du har 4 mentorer som har snudd seg, og har veldig lyst til å jobbe med deg. Men nå er det du som skal ta valget.